Velkommen til fredagspraten. Ja, tusen takk. Du, vi må jo kanskje starte med det viktigste absolutt først, da, fordi at du har jo vært mye skadet inn her i sesongen. Hvordan er formen? Hva spiller du på søndagen? Det vet jeg ikke enda. Jeg har fått noen økter noen uker her, fornøyd med det, men søndagen kommer kanskje litt tidlig, men ja, vi skal se for oss litt hvordan dagen i dag går og morgendagen, og så tar vi en avgjørelse da, tenker jeg. For det kneet som skranter, ikke? Det mye som skranter. Når du 37 og et halvt år, da skranter stort sett alt. Så kneet det som gir meg mest trøbbel, men jeg har nå hatt litt sånn diverse ta året her med både ja, sykdom, spiker, strekka og noe kne da. Så det er litt assortert. Ja, det er litt assosiert. Ja, men det kan jo være sånn er livet når man begynner å nærme seg 40. Uff, ja. Det er vel kanskje det. Tabellen ligger jo dessverre ikke den gjelder da. Etter tapet mot Rosenborg så ligger jo Mjøndalen nå helt sist. Hva du tenker som skal til for at Mjøndalen skal berge plassen? Nei, altså vi må begynne å vinne fotballkampen. Det høres ganske basic ut, men det er åpenbart at det der problemet ligger. Vi henger med som regel i alle kamper, og vi former oss en uavgjort her og der, men seierne de unngår oss. Det er noe Haugesund hjemme som er sist vi har en fotballkamp, og det er alt for dårlig, det vi klarer å holde sammen, og hvis dette her fortsetter, så blir ikke dette her noe artig, men vi er ikke sånn laget i Mjøndalen da. Vi tenker nå det at dette her, det skal vi klare å snu i lag, og så tenker vi å begynne allerede på søndag etter, og da tar vi en seier. Ja, for da er det jo Brann da, og det er jo en kamp som begge lag burde vinne. Ja, for vår del så er den, og vinner vi den, så er vi plutselig fullt med igjen. Og jeg har nå vært med på Tanakaganger, og det du trenger er jo den der ene gnisten som får bålet til å begynne å brenne. Den trenger vi desperat. Brann, de har nå fått litt radvin i seirene sine, og kommet litt bedre i strukturen sin, synes jeg. Jeg synes de ser bedre ut, synes de er bedre organisert som lag, og har fått inn en del typer som har løftet dem helt tydelig. Så skal vi klare å måle oss med å ta der utover høsten, så må vi ha 3 poeng på søndag. Det er veldig ukomplisert for oss. Dette her er en must win. Du som har vært med noen år, da, hva er forskjellen på et lag med det å være i OBOS-ligaen kontra det å være i Eliteserien? Nei, altså, fotballen er det samme, og jobben din som fotballspiller er å stå på morgenen og dra på trening og preppe og dra ut og spille og komme seg inn igjen og alt det der. Men sirkuset som er i Eliteserien og oppmerksomheten der er noe mye større. Lønningene er høyere, og attraktiviteten til både klubb og til spillere blir en helt annen. Så for min del så er det noe begrenset konsekvenser jeg kommer til å bære da, for et nedrykk i og med at jeg skal legge opp, men for alle de unge ambisiøse spillerne våre, så er jo Eliteserien et helt annet utstillingsvindu selvfølgelig enn det OBOS-ligaen er, og på en måte, fotballkarriere den er ganske kort, så da er det ekstremt viktig at du får spille mot de beste og matcher deg der ukentlig. Ja, for du har jo gått ut med at du skal legge opp etter sesongen. Hva er reaksjonen du har etter at du gikk ut med deg sist uke? Nei, det er ganske mange som er litt trist og vemodig rundt det. Det er jo egentlig litt sånn, jeg skjønner det jo, og det er vel først når han begynner å se tilbake at han skjønner hva han har vært med på, og de følelsene han har vært med å skape i folk. Det er sånn det er for oss som driver fotball, vi får lov å måtte, direkte påvirke følelseslivet til folk, og det er noe ganske unikt. Hvis vi vinner, så blir mandagen lunsjbordet. Det blir veldig hyggelig. Hvis de driter oss ut, så er det andre veien. Så jeg skjønner at folk synes det er vemodig, for det har vært veldig mye artig, men for min del så er jeg jo både fornøyd og glad for det. Jeg føler meg veldig klar for det, og ser frem imot det som skal skje i årene fremover med stor entusiasme og selvtillit i kjent stil. Så det er ikke det siste vi har sett av det, i hvert fall ikke i norsk fotball uansett?
Jo, det kan godt hende. I motsetning til hva mange tror, da, så har ikke det der voldsomme behovet for å bli sett. Jeg har et voldsomt behov for å vinne. Og måtte, for å oppnå det, så er det veldig få ting jeg ikke er villig til å gjøre. Men sånn karrieremessig, så er det ikke nødvendigvis at jeg skal drippe å være så synlig. Nei, i årene som kommer. Det tror jeg ikke nødvendigvis. Så vi ser ikke som trener eller noe inn i laget? Nei, så ser du ikke. Nei, ikke trener, ikke sportsjef, ikke noe jobb i noen klubb, nei. Nei, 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 nei. Nei, det er jeg veldig klar på. Det er mye dyktige folk ute der som skal få lov å gjøre de jobbene der, og så skal jeg konsentrere meg om litt andre ting. Det sitter et hode på toppen av kroppen her som ikke skranter, og som funker ganske bra. Så jeg får bruke det, og så får vi se hva spennende vi klarer å finne på. Det begynner å røre seg litt allerede. Så jeg har allerede fått to jobbtilbud denne uka her. Så det jeg er ikke så veldig bekymret for det som skal skje fra 22. Nei, det er ikke heller. Vi har jo tidligere spurt profilerne våre som noen spørsmål som ikke handler om fotball også, for å bli litt bedre kjent. Så da kan vi jo egentlig starte med det at hvis du ikke hadde spilt fotball nå i 20 år som du snart har gjort, hva hadde du jobbet med da? Da skal jeg jobbe med det som jeg skal jobbe med fra nyttår. Jeg synes det er veldig artig å lage selskap og sette sammen et godt team. Litt på samme måte som med fotballen. Du må ha folk som er gode på forskjellige ting. Og så jobbe mot et mål. Allerede laget et par-tre selskap og begynne å se bare litt frukter av seg. Det er kjempeartig. Og så tror jeg nok at det blir flere ulike ting i årene som kommer for min del. Så du er allerede i gang. Hva er favorittmaten til Christian Gauseth da? Nei, det må bli noe Marielaget. Hun har en sånn pastarett med hvitløk, champignon, løk og noe kremfløte og pepper, som er helt nydelig. Den kan ha forskjellige kjøtt eller fisk oppi, men jeg synes den er best med kylling. Så jeg tror svaret det er pasta med kylling à la Marie. Det høres veldig godt ut. Det var hyggelig. Det får det ukentlig hvis jeg ber om det. Hvis du er snill. Ja, jeg er som regel det. Hva er favorittlaget til utlandet? Nei, det er Milan. Det er kjempeenkelt. Var nok enda mer fanatisk når jeg var yngre. Da var det en større del av livet og hadde mer tid som jeg ville bruke på det. Nå synes jeg det, ja, det høres jo 50 år gammel ut da, men jeg synes det er artigere å skrive mailer og svare på ting som jeg driver med ved siden av, enn å sitte og se en fotballkamp med Milan. Ja, jeg hører selv hvordan det høres ut, men det er det der jeg er. Jeg må være ærlig på det. Det synes jeg er artig, ja. Ærlighet var det lengst. Selv om Milan nå er tilbake i Champions League, så er det artigere å sitte og skrive ut mailer. Ja, hvis det kommer seg videre fra gruppespillet, så skal jeg nå revurdere. Men jeg vet ikke hva det er. Det er liksom, mailene går ofte på ting som vi gjerne ønsker å få til, og drømmer du har. Og da kontra det å sitte og se på folk som i mange år da, har vært veldig dårlig, men som nå har begynt å komme seg, det har vært et enkelt prioriteringsvalg det altså. Ok, vi tar noen enten eller spørsmål da. Hvis du sitter og ser på TV en kveld, sitter du helst og ser Ex on the Beach eller Nytt på Nytt? Nytt på Nytt. Igjen da, nå skjønner folk at jeg blir pensjonist, men vi ser Nytt på Nytt hver fredag vi altså. Sånn er det for unga, da er det liksom, hvis en William har sovnet, så er det å sitte og se på det der. Og det, ja, det treffer skjæringspunktet mellom humor og litt sånn, det å følge med på nyhetene, så ja, vi er der. Ja, vi er der. Det er fredags taco og Nytt på Nytt. Nei, taco spiser vi ikke. Det blir heller den pastaretten. Heller den pastaretten. Ja. Nytt på nytt. Det er så voksen har vi blitt. Trening eller avslapping da? Så spør du godt. I alle år frem til dette her så har det vært trening da. Så det er på tide å slappe litt av. Jeg har, hva er det nå? Vi er på fredag først. Ja, altså, det er 2,5 måneder igjen da, som fotballspiller. Så vi sier avslapping vi.
det begynner å bli dags nå. Du begynner å kjenne dit. Ja. Spise hjemme eller ute, så nå det om det blir Marie sin pastarett. Eller nei, nå har hun fått nok hylles til alt det der. Hvis vi svarer det igjen, så blir hun så høy på pæra. Ja. Da tar vi oss en tur ut og spis. Mange fine steder i Drammen, der vi bor. Så Kava, den med elvebredden, har blitt kjempefint. Frukt og grønt på andre siden der jo et veldig høyt nivå på. I tillegg så det koselig på Ankas bodega. Lissis pizza, ikke minst, som har hatt samme oppskrift på pizzabunn i nå 40 år. Har en pizza som nummer 10, The Pizza der, med selvlaget skinke, blant annet. Den oi, oi, oi. Den, nå er jeg alene hjemme, så kanskje det blir den i kveld. Det høres sånn ut. Ja, det høres sånn ut. Jeg har huden her, så han skal få lov å få til en liten pizzabit, og så skal vi kose oss med nytt på nytt i kveld. Sånn at det her. Ja. Perfekt fredag. Ja. Vi må jo avslutte og snakke litt om at det har jo faktisk åpnet. Nå får jo folk lov til å komme tilbake på tribuna og se fotball live igjen. Hva blir det for det som skal liksom avslutte karrieren din, og så får du faktisk folk på tribuna? Ja, nei, det blir veldig spesielt. Jeg kan ikke legge skjul på det. Det å spille fotball med tomme tribuner, det er ikke fotball. Fordi at publikum er en faktor som påvirker begge veier. Og det var derfor vi har sett såpass sterk bortestatistikk gjennom korona. Det er nok mye sammenhengende med det. Så det å få avslutte foran ja, dem du har fightet og jobbet mye for opp gjennom året, det blir veldig fint. Og så håper jeg på en lykkelig slutt, sånn resultatmessig selvfølgelig, men det skal nok bli all right uansett, tenker jeg. Tror du norske folk er liksom sultefora på det å komme tilbake og se fotballkamper hver søndag på stadioner rundt om i landet? Nei. Nei, det virker jo ikke sånn. Det har ikke virket sånn noe til å begynne med, men vi får gi det noen uker. Og så en av det drama som skjer både i topp og bunn nå, det er en bunn å fungere som en magnet i hvert fall på interesser. Det er mange lag som kan vinne gull, det er mange lag som kan rykke ned. Så vi har da duka for et voldsomt drama, så får vi se om vi klarer å få publikum med oss. Det er noe opp til oss som er ute på der, og ta en del av den jobben. For det er jo sjelden at det har vært så spennende både i toppen og bunnen. Det er mange år, så har det vært en sånn spenning i Eliteserien. Ja, begge veier så er det det. I bunnen så er det stort sett ja, mye dårlig lag hvert år, som sliter med å avgjøre kamper og sliter med å få med seg poeng. Så der blir det noe drama, men det at det er såpass jevnt i toppen, og at vi har mange lag som er gode og kan ta det, det er noe nytt. Nesten noe litt svensk over det opplegget der, så det tar vi gjerne med oss. Så får vi håpe at Molde rir av stormen til slutt, da, selvfølgelig. Så får vi håpe at folk tar turen til Mjøndalen på søndagen. Uansett, tenker jeg. Og så sier jeg tusen takk for at du har vært med i fredagspraten. Og lykke til, og vi håper at vi ser det på banen. Ja, det håper jeg selv. Og veldig hyggelig å prate med dere. Veldig bra start på dagen, så nå tenker jeg at nå kommer det helg her til å sitte med 3 poeng på søndag. Herlig. God helg. God helg.